Ja, dere skal være konferansierer på turnéen. Hvordan blir det? Jeg tror det blir utrolig morsomt. Jeg ser veldig frem til det. Jeg vet jo hva jeg går til. Jeg har jo vært med tidligere og vet at det blir morsomt. Jenny vet jo ikke hva hun går til. Og det kan jo også bli morsomt. Hvordan blir det å samarbeide med? Hvorfor er det du lurer meg på en eller annen måte? Du vet ikke helt hva du går til. Hva hun går til. Sa han og lo. Ja, det var meningen å sette deg litt ut. Det har vært, vi har jo definert det som min rolle, at jeg skal sette deg litt ut sånn underveis. Så vi skal få til det. Nei, vi ser veldig frem til det. Det spøk til side, dette blir veldig bra. Er dere forberedt på utendørskonserter? Ja, vi må jo være det. Jeg tror det skal bli, altså nå ser jeg for meg at det skal bli så vakkert som det er i dag, med solskinn og norsk skikkelig vintervær, men... Men ja, og litt igjen da, sånn vært med tidligere. Du får jo på deg litt vinterklær og sånn, men ull innerst kan være lurt. Da skal jeg notere det. Bak i øret. Du har jo vært ute i kulda, alt jeg på å si før, og filmet. Jeg har vært i Alta og spilt inn en nazi-zombiesplatter som heter Død snø, og da blir jeg drept ute i kulda, iført t-skjort og tights. Og det filmet vi 4 om natta på Vidda i Alta. Ikke noe hus i nærheten eller noen ting, så jeg har kjent på det å være kald, altså. Med jukseblod, det blir ganske kaldt det også. Men nå får jeg i hvert fall lov å ha på meg ordentlig klær. Det er jeg takknemlig for. Så er det jo en veldig bra liste med artister som skal på turné. CC Cowboys, Carpe Diem, Katzenjammer og William Hutt. Og det er jo veldig bredde, og dette kommer til å bli veldig bra sammen med at vi har holdt på såpass mange år at nå begynner det å sette seg rundt omkring. Så jeg ser frem til at rekordene faller. Ja. Det satser vi på. Takk skal dere ha.